Vil du ha en smak til rummen? Eikebladssalat fra Bøverdaler. Skal du ha en bolle? Da har vi lokalt øl, humle fra Lom og bygg fra Skjåk. Og nå er det frokost. Her kan du ta den påskeferien som du gikk glipp av. Vær så god. G35, den er logo her. Sota Sæter er perla i DNT. Maten vår den kommer fra egen gard, men dette rådyret her er en arnstein som har skodd i. Her på Grotli har vi tatt imot gjester i 115 år, så det kan vi. Heime har den beste kaffemaskinen på Dombås. Elgkarbonaden på Trolltunet gjør dem gode. På Furøvli har vi bryggeri i kjelleren. Du kan smake på moskusøl. Denne her har jeg brent selv med egne poteto og egne urter. Også er mange som heter Brimi. Kinseter har egen ølheis. Her på Bessheim har vi seg eget kraftverk. Det er bygget bestefar min i 1961. Velkommen hjem og til oss på andre etasje. Jo, du, og så har nybakt brød.